Hei, det Sofie. Du har kanskje sett noen av de andre videoene mine om fordypningsoppgaven og å fordype seg i forskjellige litterære emner. I denne videoen så skal vi snakke litt mer generelt om hva tips som kan være gode å ha før du går i gang med en så stor oppgave med et fordypningsprosjekt. Tips nummer 1 er skriv om noe du er interessert i. Sannsynligvis så vil fordypningsoppgaveteksten du får være ganske åpen. Dette er en oppgave du skal bruke mye tid på, så da er det viktig å skrive om noe du faktisk synes er spennende. For å bruke masse tid på noe du synes er utrolig kjedelig, er ikke en god idé. Og det blir sannsynligvis ikke en god oppgave heller. Du skal jobbe med en oppgave som er et språklig, litterært eller annet norskfaglig emne. Og det kan faktisk være nesten hva som helst. Tips 2. Lag en tydelig problemstilling. Når du har en åpen oppgave og har så mange muligheter, så er det veldig lett å gå seg vill. Da kan du se på problemstillingen din som et slags kart som viser deg veien til hva du vil nå. Problemstillingen bør ikke være, eller skal ikke være et ja-nei-spørsmål. Det er lurt å bruke spørreord som for eksempel hvorfor eller hvordan, og det er viktig at problemstillingen faktisk er noe du lurer på. Bruk litt tid på å researche det temaet du vil snakke om, og finne ut hva i dette temaet er det jeg lurer på. I konklusjonen din så skal du svare på det, og prøve å si noe om hva du har kommet fram til. Problemstillingene kan være mye forskjellig, og det er mange ting du kan interessere deg for som kan gå inn under norskfaget. Men et eksempel kan være hvordan skiller J. Ashers roman 13 Reasons Why seg fra Netflix-serien 13 Reasons Why. Et eksempel med sjanger, som vi har snakket mye om i de andre videoene, kan være for eksempel hva slags krimelementer finner du i Jo Nesbøs roman Snømannen, hva slags typiske elementer for krimsjangeren, og er det de samme du finner i for eksempel debutboka til Jørn Lier Horst. Hvordan forholder Hunger Games-bøkene seg til sjangerkjennetegnene for dystopi kan være et annet eksempel, eller du kan for eksempel se helt vekk fra sjangerkjennetegn og se på kjønnsroller. Hvordan er forskjellen på kjønnsrollene i tegneserien Nimona og i mangaserien Dragon Ball? Et spennende eksempel der du både kan se på en TV-serie, men også se på manusversjonen, er forskjellen på Nora i Skam og Nora i Et dukkehjem. For Nora i Skam så kan du også lese manusversjonen av Skam i stedet for å bruke TV-serien. Et eksempel med hvorfor er for eksempel hvorfor bruker en dramatiker, altså en forfatter som skriver dramatikk, akkurat denne dramaturgien, altså denne oppbygningen i et drama. For å lære mer om det, så kan dere også ta en titt på dramatikkvideoen vår. Til slutt så har vi nå kommet med mange litterære eksempler, altså eksempler på litterære oppgaver, og det er jo kanskje det jeg synes er mest spennende. Men hvis du for eksempel synes det er kjekt å skrive om språk, hvorfor ikke skrive om hva som er forskjellen mellom Stavanger og Sandnes sine ungdommer sin dialekt? Det var bare noen få eksempler på problemstillinger du kan bruke. Du kan dessuten fordype deg i et emne hvis du ikke er så veldig interessert i for eksempel en litterær verden eller i språk for den saks skyld. Du kan fordype deg i for eksempel miljøvern og klimaforandringer gjennom å se på hvordan klimaforandringer fremstilles i Maja Lundes klimakvartett, eller i en annen bok om dette temaet. Eller hvorfor ikke gjøre en retorisk analyse av Greta Thunberg sin bok? Tips nummer 3. Snakk med læreren din. Og dette er så viktig, for det er læreren din som setter rammene for oppgaven. Når du endelig har bestemt deg for problemstilling, så kan det kanskje være litt skummelt å fortelle den til læreren. Men det er akkurat det du må gjøre, for da vet du at du ikke bruker tid på en problemstilling som ikke vil fungere. Læreren kan for eksempel bestemme at det er noen oppgaver du må velge imellom, og da må du forholde deg til de. Snakk med læreren, diskuter med læreren. Hun eller han har vært gjennom fordypningsoppgaver sikkert mange ganger før, og vet så mye om dette temaet. De kan for eksempel si noe om hvordan du bør gå fram for å løse en oppgave. Si du vil skrive om klimaforandringer og Maja Lunde. Skal du ta for deg alle bøkene som så langt er kommet ut i klimakvartetten? Eller holder det med 2? Holder det kanskje med 1?
Tips nummer 4. Velg noe du kan få på eksamen. Dette er spesielt for deg som ikke finner noe du synes høres interessant ut, eller som bare har lyst til å bruke mye tid på å øve. Det er med eksamen som det er med vinteren i Game of Thrones. It's coming. Det føles som det er langt vekke, men en dag så er han der, og da gjelder det å være forberedt. Hvis du for eksempel velger å skrive om en litterær periode, vil du ha en absolutt fordel når du kommer til eksamensdagen. Men for deg som nå ble skikkelig gira på denne Game of Thrones-referansen min, og bare har så lyst til å skrive om Game of Thrones og fantasy-kjennetegn, frykt ikke. Det er nemlig sånn at enhver eksamensoppgave vil ha tolkning og litterær analyse som en viktig del, og dermed får du mye ut av å jobbe med de bøkene du selv er interessert i, og bruke tid på å analysere dem og tolke dem. Hvis du dessuten er interessert i språk, så kan vi vedde på at det i alle fall kommer en oppgave om det temaet også. Tips nummer 5. God struktur er viktig. Dette er kanskje mitt favoritttips. Hvis du ligner litt på meg og blir veldig interessert i et emne, så har du egentlig lyst til å skrive om alt. Men det kan du ikke. Enten du skal skrive eller du skal holde en muntlig presentasjon, så vil du få rammer av læreren din, og disse kommer også til å inkludere maks antall ord eller maks antall minutter. Da lønner det seg å ha en god disposisjon. Disposisjonen din setter du opp som en veiviser, og for å fortelle deg selv hva du må ha med i oppgaven. Det er viktig at du har en tydelig start, der du introduserer temaet, og gjerne introduserer problemstillingen din, og gjerne ser litt på hva kilder du skal ha med, både primærlitteratur, altså hvis du skal ha en litterær tekst, hvilken bok eller novelle eller skuespill er det du skal skrive om, og sekundærlitteratur, altså hva slags kilder skal du bruke for å støtte opp om analysen din. I tillegg må du i denne delen fortelle litt om hva du skal skrive eller snakke om. I midtdelen så skal du tolke og analysere, og det er her det er lett å drukne i alt for mye informasjon, så prøv å se tilbake på problemstillingen din og være kritisk når du velger ut hva du skal skrive om. Til slutt skal du konkludere i avslutningen. I avslutningen din så skal du faktisk finne et svar på den problemstillingen som du begynte med. Bonusen med en disposisjon er at den er en kjempegod medisin mot skrivesperre. Hvis du føler deg helt lost, enten du skal planlegge hva du skal si i en presentasjon, eller skal skrive en tekst, så hjelper det så mye å lime inn eller sette foran seg disposisjonen, for da vet du hvor du er på vei, og når du vet hva neste avsnitt handler om, så er det mye lettere å skrive det også. Tips nummer 6 er jobb med språket. Dette gjelder uansett om du skal ha en skriftlig innlevering eller en muntlig framføring. Språket er nemlig sentralt. For at du skal få fram dine argumenter, så er det viktig å ha et godt språk. Dessuten er det viktig å bruke fagbegreper. Du skal argumentere for hvorfor det er sånn, eller hvorfor du har kommet fram til din konklusjon, ikke for hva du syns. Så ikke begynn setninger med «jeg syns at». For eksempel, i stedet for å si «jeg syns at» dialekten til ungdommer i Sandnes og Stavanger er helt lik, skriv «mine kilder» eller «mine undersøkelser» viser at dialekten til ungdommer i Stavanger og Sandnes er helt lik, eller kanskje nesten lik. Dessuten så er en del av å jobbe med språket å jobbe med gode argumenter. Det holder ikke å skrive «mine undersøkelser viser at». Du må også vise at dine undersøkelser viser dette. Altså, du må backe din konklusjon opp med gode eksempler. Å fordype seg eller å jobbe med fordypningsoppgaven kan hjelpe deg på veien mot eksamen, for på eksamen så vil språket bety mye. Tips nummer 7 er øv deg på å presentere foran andre, eller la andre lese gjennom teksten din. Har du noen gang opplevd at du leser en tekst som du var så fornøyd med fra for eksempel ungdomsskolen, og så finner du bare den opplagte skrivefeilen? Grunnen til at du finner den i dag, men ikke fant den da, er sannsynligvis at du så deg blind på arbeidet ditt. Når du skal jobbe så lenge med et stort prosjekt, så er det lett å bli litt blind på det en selv har skrevet, eller det en selv sier. Dessuten så er det ofte enda skumlere å gi noe fra seg, eller å tørre å presentere noe, nettopp fordi du har brukt så mye tid på det.
Da hjelper det at noen andre enn læreren din også har tatt en titt på det du skal levere fra deg. For fremføringer er dette dessuten et ekstra godt tips, for det er faktisk litt mindre skummelt å presentere foran hele klassen hvis du først har presentert for en god venn som du stoler på. Oppgaven din kommer garantert til å bli bedre av dette. Tips nummer 8. Ikke utsett skrivingen. Jeg har sagt tidligere, men jeg sier det igjen, dette er potensielt mitt yndlingstips. Når du har brukt masse tid på researchet, så kan det være veldig vanskelig å komme i gang med det som skal bli det ferdige produktet. Jo mer du researcher, jo mer innser du at du ikke vet, og jo mer føler du at du må finne ut. Men å utsette skrivingen er aldri en god idé. For enten du skal ha en muntlig presentasjon eller levere noe skriftlig, så er det god sjanse for at i løpet av arbeidsprosessen så kommer du til å skrive noe. Enten dette er et manus for den muntlige presentasjonen, eller det er det som skal bli den endelige teksten. Et godt tips for å endelig klare å sette seg ned og faktisk komme i gang, det er å finne fram telefonen din, eller noe annet som har en sånn ringeklokkefunksjon, og sette 10-15 minutter, sånn at den ringer etter 10-15 minutter. Sett deg ned, skriv alt du kan i de 10-15 minuttene, skriv uansett. Hvis du ikke kommer på noe å skrive, skriv «Jeg kommer ikke på noe å skrive». Skriving er vanskelig. Sannsynligvis så vil du faktisk ende opp med å skrive noe fagrelatert. Og sannsynligvis så får du noe du kan bruke, selv om du kanskje må redigere det en del. Hvis du synes at 10-15 minutter høres mye ut, kjør på, bruk 5 minutter. Kanskje klarer du en halvtime neste gang. Det beste med denne fremgangsmåten er jo at etter de 10-15 minuttene så fortjener du en pause, eller kanskje en eller annen belønning. Og det skal du gi deg selv. Skrivesperre, det har du sikkert hørt om, og sikkert opplevd. Og det oppstår gjerne fordi vi prøver å gjøre flere ting samtidig. Vi prøver å gjøre research, skriving og redigering på en og samme tid. Prøv å holde disse fasene fra hverandre. Når du undersøker, undersøk. Når du jobber med skriving, skru av den kritiske stemmen i hodet ditt som sier «Dette er ikke bra nok», og tenk heller «Så bra, du fikk en setning ned på papiret», og så kan du slippe den kritiske stemmen til i siste fase, nemlig redigeringen. Verdenskjente journalister og forfattere sier at det første utkastet av noe alltid er dårlig. Faktisk så har Ernest Hemingway et kjent sitat som finnes i litt forskjellige varianter, blant annet «The first draft of anything is garbage». Så vær litt snill med deg selv i skrivefasen, og vær kritisk i redigeringsfasen. Dette var bare noen av våre tips, og vi vet at det sikkert finnes mange gode tips der ute. Så hvis du har et tips du brenner inne med, noe du bare fant ut en dag og synes at alle andre skal vite, skriv i kommentarfeltet nedenfor. Lykke til med fordypningen!